gjør det samme. Og det ser frisparket her for Trond Søren. For en kjempesjanse der, Melhus. Men Jøen i Sandviken-målet redder en greit. Får noen fingre på den neste mål, men Trond Søren får ikke den unna. Får god trykk i skuddet der, Marie Brumøl, men går rett på Trond Søren-kipperen. Sterkt gjort der av Marina Jensen. Får sluppet den ut til Camilla Ervik også. Og innlegget er ganske godt. Treffer først Sofie Jensen der, som stusser den videre. Får med seg den syrstengen, slipper ut til Atserud på høyre. Innlegget går mot bakste stolpe. Ganske god mulighet for Døvli der. Får stå ganske upresset på bakste stolpe. Får Døvli tak i den faktisk. Går inn i 16, slipper til Melhus. Hun kan skyte. Forsvinner en meter over Sandvikens tverrligger. Men Øyseth var sikker i sin sak. Nytt godt slått frispark fra Overland. Det er Marina Jensen som får mulighet til å skyte der. Får kanskje en ny mulighet her nå. Den går til Hammersland, som får to muligheter. Første ender i tverra, andre fanger Nøstmo. Kjempemuligheter for Sandviken der. Så får Atserøy kronglet den med seg. Foran mål er Melhus helt alene. Den blir for nærme mål. Melhus får løpt av den likevel. Og der plukker Fuglesnes opp ballen. Tar en skuddfinte og skyter. Godt til side for Jøens venstre stolpe.